Og det er barnekoret ved Den Norske Opera og Ballett som ble ledet av Edith Stray Pedersen, og koret tar oss med i bruremarsj fra Valsefjord, Lokk, De Norske Fjell og Brunbrasjen i Bomba, alt kjente folketoner. Ragnhild Hemsing spiller hardingfele og Tore Dyrstad klaver. En vakker avslutning på en tankevekkende og verdig fredsprisseremoni.